I arbeidet som skolebibliotekar så er det viktig å skaffe seg gode samarbeidspartnere. Lærer og elever er viktige, men også eksterne samarbeidspartnere, som Folkebiblioteket og andre skolebibliotekarer i kommunen. Mange kommuner har nettverk for alle skolebibliotekarene i kommunen, og i nettverket deltar også Folkebiblioteket. På nettverksmøtene så kan en dele erfaringer med andre skoler, få boktips og oppdatere seg på aktuelle saker. Her kan en også få kontakt med andre skolebibliotekarer og dele erfaringer. Alle skolebibliotekarene i kommunen møtes to ganger i halvåret. Og da har vi et program da, som vi har på hvert møte. Og vi snakker om hvordan vi gjør forskjellige ting på de forskjellige bibliotekene, tipser hverandre litt. Og så får vi utdelt kulturfondbøker. Så da får vi med oss det til eget bibliotek. Ja. Men det er veldig bra med et sånt nettverk for skolebibliotekarer, for da klarer du på en måte å følge litt med hva som skjer på de andre skolene, og man får tips og man kan hjelpe hverandre. Vi har noen klassesett her, for eksempel, som vi låner ut til andre skoler. Sånn at man kan på en måte hjelpe hverandre sånn litt. Mm. Du, det er fryd å være med sånn nettverk. Det er egentlig liksom at en treffer liksom, det er et fagmiljø der hvor en treffer hverandre og ja, kan diskutere, gi hverandre gode tips og vink. Og for min del er det å få gode boktips og ja, litteratur. Kan prate med folk i forhold til organisering og ja, lister og liksom, ja, hvordan de gjør det. Så rett og slett få gode tips og vink, for det er jo ikke alle på ens egen skole som er så interessert i det. Så det er faglig påfyll og ja, godt samarbeid med gode tips. Det kan også være lurt å involvere elever i arbeidet med skolebiblioteket. Det er noe elevene ofte setter pris på. Mange skoler har egne stillinger som bibliotekassistenter. Stillingene som assistenter lyses ofte ut, og elevene må skrive søknader. Sånn som på 6. trinn også er det fast at det er biblioteksassistenter. Da tar Mare kontakt med oss og sier at ja, nå er det jo 6. trinn skal være biblioteksassistenter, og hun ønsker at de bare sender inn en søknad da. Og det tenker vi er veldig fint. Så da organiserer vi det, lager søknadsskjema til elevene våre, hvor vi instruerer de og sier ja, nå er det biblioteksassistenter, skriv noen ord om hvorfor du vil det, så skal Marit lese igjennom og velge ut og sånn. Så gjør de seg litt flid med det, og vi samler inn og sender til Marit og jobber tett med henne på den måten. Elevene kan være viktige ambassadører for biblioteket og hjelpe til å rydde og registrere bøker, anbefale bøker til andre elever og lage utstillinger. Mange velger å være assistenter fordi de selv er glad i å lese. Det er veldig mange forskjellige bøker, og at det er veldig mye sånn orden og sånn. Vi rydder og sånn, vi innleverer bøker og hjelper andre med å finne rett bok og hvilke bøker som de liker. Vi går rundt og rydder på biblioteket og henter bøker som folk har lest og registrerer de og sånn. Fordi jeg synes det er ganske gøy å finne nye bøker å lese og hjelpe andre å finne bøker. Pynter kanskje litt mer. Litt mer tegninger. Stille ut litt flere bøker, sånn som fra fagbøkene. Der har de liksom bare ryggen til, og det hadde vi på alle de andre bøkene også. Da fikk ikke barn, da leste ikke Jappa så veldig mye bøker, fordi vi fant aldri en bok, men nå har vi snudd sånn at vi ser forsiden. Så nå leser vi mye mer. Når jeg er ferdig med jobben, så liker jeg best å sette meg i sofaen og skravle, siden jeg er sånn 2-3 minutter igjen av friminuttet.